Så du nyheten I går? I det siste har det vist vært en del lommetyveri rundt omkring I området. Hei du der! Kom tilbake hit! Nei, la meg få låne sykkelen din litt. Hva sa du? Har du ikke lært å sykle da, mann? Se her nå. Nå holder jeg balansen for deg, og du jobber med pedalene. Den grei. Ta deg sammen! Ikke gi deg! Reis deg opp igjen! Opp igjen! Vi kan ikke gi oss enda! Prøv en siste gang nå! Jeg fikk det til! Du greide det! Ja! Jeg greide det! Du fikk det til! Jeg føler at jeg har glemt noe. Men det var sikkert ikke viktig.